Kjære alle venner, neste år det VM I Berlin. Håper alle sammen har lyst til å komme dit for å ha en stor fest sammen med oss. Kjære vinner, og neste år det heimsmesterskapet til Berlin. Førum öll langt og höfum gaman. Ja, hallo liebe Freunde. Ihr wisst ja, nächstes Jahr ist die Weltmeisterschaft in Berlin. Kommt alle hin, wir werden ein tolles Fest haben.